Ja, da vil jeg ønske velkommen igjen til Letta og meg. Ja. Der vi skal fordele noen... Fra vårt hjerte, ja. Gjennom ord og toner. Yes. Ja. Starter vi med en sang som heter Read My Hands litt i dag. Read my hands litt i dag. Thomas. Altså, de satt for stengte døra. Ja. De var jo 11 stykker bare. Ja, ja. Og han følte seg ganske alene. Og så kommer, hører han fottrinn. Ja. Og noen som banker på døra. Og da er vel Maria åpnet opp døra. Ja. Ja. Og da kommer hun springende inn og sier, han lever, han lever, ja. Han lever. Du får et budskap. Ja, det er jo det største budskapet. Ja. Han ikke bare døde for oss og tok våre synder på seg, men han stod opp igjen, og han lever i dag. Ja, han er ikke lenger i grava. I vår hjerte. Ja, han er i vår hjerte. Altså, han er en realitet. Gud er ingen død teori. Nei. Jesus, han lever i dag. Han lever i dag. Og han kan leve i deg. Ja, og det er sant. Alle som sier at han. Ja, takk og lov og pris, altså. Så det var et fantastisk budskap. Ja, det er sant. Takk og lov og pris. Det er sikkert. Og så kom jo han Thomas, vet du. For dette heter jo til Thomas-sangen. Ja, ja, ja. Og han var jo ikke der, nei, når dette skjedde. Og han hadde jo hørt da, hva jeg fortalte til disiplene. Du, Thomas, Jesus, han er stått opp igjen. Ja. Åh, enn det. Ja, han var ikke, han var litt tvilende. Ja, ja, ja. Han var litt tvilende. Thomas tviler igjen. Ja, Thomas tviler igjen.
Og så kommer Jesus når de var samlet alle sammen. Ja. Og så går han bort til Thomas. Ja. Og hva sier han da? Kom og kjenn på sårene mine. Hvis det kan hjelpe deg å ikke være tvilende lenger, men tro, vær troende. Så det ble et møte, spesielt møte mellom Jesus og Thomas. Da skal vi synge om den sangen der, Thomas sang. Skal vi gjøre. Vi satt for stengte døra, elve menn i lag, men vi følte oss så innmari alene. Jesus, han var gøl, han ga seg ut en slag. Ingen sa et ord, vi satt der som forsteina. Men da hørtes raske fotring og banking på våre stør. Han vil at vi skal tro på han. Jeg synes det er et godt ord. Ja. Altså, vi kalles jo kristne. Vi er langt fra religiøse. Nei, nei, nei. For vi har noe levende i oss. Amen. Men så er det et annet ord for kristne. Det er troende. Troende. Og det synes jeg er så sterkt. Det er vi som tror.
Og så er det jo det der med påskens budskap da. Denne påskeuka som vi er inne i. Og vi skal nå skjærtorsdag om langfredag, påskaften. Men så takk og lov så stoppet ikke budskapet der. At han døde i en grav. Men han hadde jo sagt det. At bare vent, jeg skal stå opp igjen på tredje dagen. Så skal jeg stå opp igjen. Og så var det jo damene, altså kvinnene som gikk til graven. Og tenk når de kommer der, så ser de at steiner er borte. Og så kommer de inn. Og så møter de ikke Jesus der, men de møter en engel. Og han sier det at han er ikke her, men han vil møte dere igjen. Og det var sterkt. Det er veldig sterkt. Jeg blir litt rørt. Men Jesus, han lever. Og han er fantastisk. Og han er oppstanden. Og det er et budskap til deg, du som sitter og lytter på nå. At husk at Jesus, han er ikke død, han er ikke i grava, men takk og lov, han er oppstanden. Og det er det som virkelig påskens budskap, at det ikke døden heller klarte å vinne over han. Så den siste fina han overvant, det var døden. Og så lever han, og så sto han opp igjen, og så dro han til himmelen senere. Og der skal han få, der skal vi få ta imot oss når vi kommer til han. Og det blir en stor dag det også. Den dagen nærmer seg. Den dagen nærmer seg. Det ser vi på alle tegn som er i verden. Ja, i disse tider og alt som er, så merker vi det. At i de siste tider så skal det jo være forskjellige ting. Blant annet hungersnød og jordskjelv og også det vi opplever nå med krig og dette her med farlige sykdommer, smittsomme sykdommer og sånne ting. Men takk og lov, vi som er troende, vi har Jesus i vårt hjerte. Og det som det står om her, at i tredje verset, så vi skal synge denne sangen her nå, om englene ropte frykt ikke mer. Og det er så viktig, at hver dag så skal vi bli møtt. Når du står opp om morgenen, så husk at Jesus står ved senga din, og så sier han frykt ikke, for jeg er med deg. Jeg vil være med deg denne dagen, og så skal du få legge din hånd i hans hånd, og så skal du få bæres igjen. Så det er stort, det er sterkt. Så da tror jeg vi skal synge den sangen til slutt. Han er oppstanden, halleluja. Og det er vårt budskap, og det er vårt seiersbudskap til du som hører på nå. At husk, Jesus, han er stått opp. Og vi har noe i vente i himmelen. For alle dem som tror, for det er en betingelse. At du kommer ikke til himmelen om du er bare, ja, om du er barnedøp, så er ikke dermed sagt at du kommer til himmelen. For det er ikke det som bærer, men det som det står i Romerne 10, vers 9, at det du tror i ditt hjerte og bekjenner med din munn, da er det du blir frelst. Det er det du må bygge det på. Så takk og lov, og jeg vil også si det, at du som lytter på her, for vi vet det, vi får rapporter tilbake fra mennesker som lytter på det her programmet her, og som ikke er frelst. Men takk og lov for at om du er her nå, som lytter på det der budskapet her, så vil jeg bare det si til deg at ta valg i Jesus. Det er det beste du kan oppnå. Du finnes ingen bedre, og da har du noe som holder for tid og for evighet. Så takk og lov for det. Og vi skal tilbringe evigheten, og den vil vi tilbringe i himmelen. Så han er oppstanden, det er budskapet som vi synger. Og kan du den sangen, så vær med oss. Ja, det må bare gjøre. Han er oppstanden, halleluja. Lov han og pris han, halleluja. Jesus vår frelser, lenkende brud. Han har beseiret mørket og blod. Lov han og pris han, vår frelser og venn. Han som gir livet igjen. Halleluja.
Han som du søker er ikke her. Se der er stedet hvor han ble lagt. Han har så godt som selv han har sagt. Lov ham og pris ham, vår frelser og venn. Han som gir synderen livet igjen. Halleluja. Og ta godt vare på hverandre. Ja, god påske i Jesu navn. Amen. Amen.